Hvem dere? Hei, vi kommer fra Jehovas vitner. Vil du høre litt om undertrykkelse av homofile og kvinner? Nei takk. Men du, nå får jeg akkurat høre at nå det dommedag, så nå må vi fortere. Une og Johan, hva slags nyhet var dette her? Det dommedag? Ja, det jo for så vidt ikke noe nyhet. Jeg behøver ikke spørre deg om det dommedag. For deg hver dag dommedag. Det noe av børa vi bærer i miljøbevegelsen på vegne av oss alle. Ja, men forskjellen på dere og Jehovas vitne at det bryter ikke kontakt med barna deres om de drar på chartertur. Nei, i hvert fall ikke alle. Hvis de drar på kjøtttur. Ja, da begynner vi å snakke. Ikke sant? Nei, vi skal jo til saken om at Arbeiderpartiets Trettebergstuen mener Jehovas vitne bør miste statsstøtten. Mye på grunn av den praksisen de følger, som i hovedsak handler om homofiendtlighet og kvinneundertrykking, og også det at du blir utstøtt hvis du melder deg ut. Og her må jeg jo si meg helt enig. Vi burde jo heller gi statsstøtte til de som har meldt seg ut. Ja. Det jo de som trenger den. De står jo der helt alene. Så i stedet for å gi 14 millioner til Jehovas vitner, så kan vi dele de som melder seg ut, får penger. Får 14 millioner. Da får de et bedre liv, og vi slipper Jehovas vitne. Altså, vi slipper banking på dør. Og det en vinn-vinn. Har dere Jehovas vitne oppe i Trondheim? Vet ikke. Nei, for du ikke derfra. Nei, så jeg ute og banker på døra selv. Det jo også pussig fra myndigheten at det plutselig blitt feil. De har jo tidligere vært sånn, ok, kristendommen, dere skal, det greit med folk som går på vann og sånt, ok, dere får penger. 70 jomfruer etter man dør og sånn, ja, ok, dere får penger. Skal vi være homofile? Nei. Nå får dere ikke penger. Og det ikke så lenge siden. Kirken sånn, det veldig 2014 å diskriminere homofile, sier kirken. Det var ikke så lenge siden de gjorde det selv. Vi gir 6 milliarder kroner i trosstøtte, 5,5 milliarder til statskirken, og når statskirken får, så må de små menighetene få seg. Ja, og så det jo litt for regjeringen har jo jobbet lenge mot radikalisering av barn og unge, da spesielt i muslimske miljøer, men kristne menigheter som Jehovas vitner, de får putle på for seg selv, og de har et ganske radikalt syn. De lærer barna sine, og de lærer for eksempel barna sine at all organisert religion, alle nasjoner, også FN, underlagt Satans verk. Så derfor får man ikke... Det var veldig hardt. Derfor får man ikke lov å stemme. FN-dagen på skolen, det kanskje en dag man tror, altså det å lære om fred og vennskap i verden, det det Satan selv som arrangerer. Men det utrolig interessant, det begrunnelsen til regjeringen for å ville trekke tilbake støtten. For det jo ikke, det jo ikke det at de hater homofile og synes at kvinner ikke verdt noe og sånn. Det jo det der at de ber folk om å ikke stemme, eller det forbudt å bruke stemmeretten sin. Og da tenker jeg jo vi ser den ekte Kjell Ingolf Ropstad. Som jeg ser at det en gjeng med kristne velgere som ikke stemmer KrF, fordi de ikke får lov. Og da trenger han et ris bak speilet. Og da sier han sånn, dere får ikke pengene mine. Får ikke pengene mine, faktisk. Men burde ikke han være redd av Ropstad? For jeg føler liksom, Jehovas vitne jo KrF på speed, på en måte. Hvis de tar fra Jehovas vitne, så det, hvem neste da? Nei, det blir jo Ropstad, det. Det at vi helt tatt, staten ute og gir penger til foreldre som nekter sine barn å feire bursdager, feire jul, feire enhver hyggelig ting i det hele tatt. Det jo helt... Hvis du gjør dette her utenfor Jehovas vitner, så blir du jo burein, og barnevernet kommer og tar barna dine. Og her synes jeg egentlig Human-Etisk Forbund må på banen. Vi trenger en eller annen form for tilbud for oss som har lyst til å oppdra barna våre på en sekulær helt forferdelig måte. Det imponerende at du med i et menighetssystem hvor du sier velkommen hit. Hvis barna dine gjør noe gærent, så får du aldri se dem igjen. Nei, det går greit, jeg blir med likevel. For å regulere dette, så synes jeg egentlig bare skal si sånn til hvert trossamfunn, at for hvert barn som dere seksuelt misbruker, så trekker vi 1 million i statsstøtte. Og det betyr at Jehovas vitne, den katolske kirken og læstadianerne skylder den norske stat ganske mye penger. Da går dette opp i opp. Det som det skumle her, som gjelder all religion,
det kan jo hende at Jehovas vitner har rett. Det det som det skumle. At vi hopper 50 år fram i tid, så sitter vi der med fårtesmil på Armageddons dag, og så løper alle fra Jehovas vitner lett og leder forbi og bare, ja, gadd ikke å ta imot brosjyren i 2017. Nei, halla Jehova. Da må jo Jehova se litt mellom fingrene. De fikk 14 millioner i året. Kom igjen da, Jehova! Det ikke noe vanskelig for han å se gjennom fingrene. Han har jo høl her, så det jo bare å... Arbeiderpartiet ønsker å kutte statsstøtten til Jehovas vitner. Jehovas vitner mottar årlig 14 millioner i statsstøtte. Så selv å hate damer og fotball... Nei, unnskyld. Damer og fotball. Det bare du sa det så naturlig. Jeg gjorde det. Damer og fotball. Det har du sagt for mange ganger. Herregud. Øl, damer og fotball. Jeg så damer, og så ble det fotball. Øl. Jehovas vitner mottar årlig 14 millioner i statsstøtte, så selv å hate damer og homofile synes regjeringen bedre enn å gi briller til svaksynte barn. I